Hei alle sammen, Morgan Nilsen her fra Formueforum, og I dag så skal vi snakke om et litt hot topic. Dette her har jeg snakket med mange om tidligere, og har havnet I litt trøbbel. Dette her kontroversielt. Jeg unnskylder på forhånd hvis du kjenner at du blir sinnet underveis mens du ser på dette her, men jeg håper at du tar en titt likevel, for I dag så skal vi diskutere tema om det bedre å leie eller å eie der du bor. Og vi skal se på matematikken I det, og hvordan ting faktisk ser ut. Jeg tenkte vi kunne bruke et eksempel fra mitt personlige liv. Da snakker vi om reelle tall. Vi skal snakke om en leilighet I Tønsberg, som jeg eide tidligere, og hvordan det å eie den, jeg kjenner jo kostnadene, kontra det å leie denne leiligheten. Så for at denne videoen her skal kunne gå kjapt og effektivt, så tenker jeg vi bare hopper rett I det. Kan vi ikke det da? Som sagt, så planen at vi skal se på en leilighet som koster 3,3 millioner kroner. Den på rundt 55 kvadratmeter, to soverom, og da kreves det 500 000 egenkapital, og vi ønsker å låne 2,8. I dette tilfellet så det snakk om 15% egenkapital, som det som vanlig for mange å kjøpe med egenkapital. Altså den egenkapitalen man pleier å bruke. Vi skal snakke om 25 år, som standard I Norge. Du kan selvfølgelig pushe den til 30, det vil flytte regnestykket noe, men I utgangspunktet så bruker vi 25 år nå. Ok, la oss se på hvordan dette her blir med kostnader da. Så hvis vi scroller litt lenger ned på siden her sånn, så har jeg dratt fram hvordan lånet vil bli betalt, for du har jo renter og gebyrer, og så har du avdraget, altså nedbetalingen på lånet. De to blir separert. Dette her vil være et tall som flytter seg fra måned til måned etter hvert som lånet går. Så jeg har bare tatt et vilkårlig år. Nå har jeg tatt år 5 som et eksempel. Og det ca. 9000 kroner I renter. Og det ca. 6500 kroner I kostnader. Så hvis vi går videre nå til dette regnearket for å se det bedre å eie eller å leie. Så kan vi gå hit da. Det jeg har gjort nå, nå har jeg tatt fram to personer som står og vurderer to to alternativer man kan gå. La oss si vi har to brødre, de vurderer å flytte inn I samme boligkompleks, hvor den ene ønsker å kjøpe, den andre ønsker å leie. For å sammenligne dette her rettferdig, så må vi bli enige om noen få ting. Begge personene har en halv million kroner I egenkapital, det som trengs for å kjøpe denne leiligheten her. Person 1 kjøper husleilighet, jeg har valgt å skrive hus, gudene vet hvorfor, men 3,3 millioner kroner kjøpsummen. 15% egenkapital, 25 år lån, 4,29% rente, det var det vi så. Halv million I egenkapital. Ok, hvordan det dette her ser ut? Som sagt, jeg kjenner denne leiligheten her selv, så jeg vet sånn cirka hvor vi snakker når det gjelder kostnader. Det første felleskostnadene. Hvis du ser på en leilighet, så typisk sett så har du felleskostnader. Kjøper du et hus, så det ikke så vanlig med det, men felleskostnader noe du har I leilighetskomplekser. Det varierer. Noen har masse, andre har mindre. Kommer an på. Forsikring, her estimert til 500 kroner I måneden. Kommunale avgifter, I dag så det på rundt 12 000 kroner I året, eller 1000 kroner I måneden. Men kommunale avgifter, det skal opp nå altså. Litt ettersom når du ser denne videoen her, så kan det hende at den økningen allerede har kommet. Jeg har satt det lavt, 1000 kroner. Vedlikehold, når du har din egen bolig, så må du regne med at du må oppgradere ting som går galt. Over en lang periode, så kommer ting til å gå I stykker. Du kan ha to år hvor det ikke skjer noen ting galt, men så plutselig så et eller annet som ryker. Samme det med oppgraderinger. Boligen må jo ha nytt kjøkken, nytt tak, nytt bad, innimellom hvert 20. år eller noe sånt. Det vil variere noe. Men du vil definitivt måtte oppgradere underveis. Dette her jo ikke bare penger ut av vinduet da. Når du oppgraderer boligen, typisk sett så får du nesten alle de pengene tilbake igjen. La oss si kanskje 80% av de pengene får du beholde I verdistigningen. Men uansett, penger ut fra konto. Så dette lånet da. Vi beregnet dette disse rentene, nå det jo 4,5% eller 4,29% renter her. Det tilsvarer 9000 kroner. Pluss avdraget, vi betaler ned
6000 kroner I måneden. Dette her jo penger du ikke skylder lenger da. Så dette her jo penger som du vil ikke skylde, som betyr at det egentlig penger du putter I egen lomme. Men det uansett penger ut av konto. Så det penger du ikke kan bruke til andre ting. Strøm, 1000 kroner, cirka. Gudene vet hvordan det med strømprisene fremover, men ja, cirka tall. Men så det sånn at når du låner penger, når du låner en sum på 2,8 millioner, som vi ble enige om, så har vi noe som heter rentefradrag I Norge. Du får en liten sånn skattebonus på det, som I dette tilfellet her altså det vil da bli 23%, mener jeg det av dette beløpet her. 23% av det beløpet der får du tilbake I rentefradrag. Når du summer sammen alle disse her sånn, så ser du at ut av konto, så skal det 19 430 kroner. Ok, person nummer to. Og igjen da, bare for å minne dere på, 6000 går jo til nedbetaling av gjeld, så de faktiske kostnadene jo 13 400. Men du må jo betale ned lånet ditt. Det penger du må ut med. Det penger du ikke kan velge hva skal skje med. Person nummer to. Putter 500 000 I indeksfond, Norges indeksfond. I dette tilfellet så har jeg bare kastet tallet 7% ut. Statistisk sett så har det gjort det bedre enn 7%, men hvert år vil være forskjellig. Dette her blir jo litt sånn spekulativt, ikke sant? Men I dette tilfellet så har jeg tatt 7% som et snitt. Skal vi se hvordan det går. Den samme leiligheten koster 13 000 kroner å leie I dag. Det vet jeg, fordi den personen som kjøpte leiligheten av meg, vet jeg hvem Jeg vet hva de betaler, eller hva de tar betalt. 13 000 kroner. Personen må betale 13 000 kroner I husleie, og strøm. Det jo likt på begge, da, så det vil jo ikke påvirke regnestykket noe særlig, men likt skal være likt. Når du investerer 500 000 I et indeksfond, i stedet for å grave deg ned I bakken I denne leiligheten som du kjøper, så vil du jo få profit forhåpentligvis da, I form av disse 7%. Teknisk sett så kan du ta de pengene ut. Du må betale noe skatt på det, men I utgangspunktet så det jo da en profit som du får, som du kan bruke til å betale ned husleien din. I dette tilfellet 7% av 500 000 jo noe I nærheten av, hva blir det da? Det blir jo, ja, den gangen 12. 40 000 et eller annet. Når du regner sammen det, så vil du se at de totale kostnadene du har relatert til å være leieboer, bare 11 000. Og forskjellen på de to her, det 8 300 kroner, nesten nøyaktig 100 000 kroner I forskjell. Så, hva betyr det? For at det I det hele tatt skal være likt, så må den boligen her stige med 100 000 kroner, for at det skal være verdt det. Så oddsen ok, det vanlig. Og nå som rentene kommer til å stige I årene fremover, som veldig sannsynlig, får vi se hva som faktisk skjer da. Det ikke garantert. Hvis jeg måtte vedde noe, hvis jeg måtte vedde på et utfall, så det det jeg ville vedde på, at rentene skal stige. Som gjør at dette regnestykket her bare blir verre og verre for øvrig. Og når rentene stiger, så går boligprisene stort sett alltid ned. Uansett, hvem det som har mest fleksibilitet? Personen her har jo 100 000 mer til overs som de kan investere, som de kan putte inn I denne 7%. Da. Kanskje de ikke klarer å generere enda mer. Mens her må du betale 6 000 kroner på dette rentenivået her. Altså pengene dine jobber med en effektivitetsrente på 4%, mens her får du I hvert fall 7, da, som ganske stor. Det blir en stor forskjell når du gjør det over mange år. For da har du denne effekten som heter rentes rente, som vi lærte om på skolen, ikke sant? Dette her faktisk ganske stor forskjell, altså. Så hvis du ønsker å gjøre det bra som en investor, hvis du ønsker å komme I gang, så må du tenke litt på hvor det pengene mine går hen. Bruker jeg pengene mine fornuftig? Det lurt av meg å sitte på disse boligene her? Og så kan du begynne å tenke da, hva om boligen står stille, eller om den går ned? Hvis boligen synker med 100 000 I verdi, det bedre å være leieboer eller å være huseier? I Norge så har vi sagt hele tiden at det automatisk, det bedre å være huseier. Det egentlig det? Jeg mener nå I hvert fall at det ikke det. Det kommer jo disse tallene her med tydelig eksempel på.
boligen må stige ganske mye i verdi for at det skal være bedre å være huseier. Men du har jo et alternativ til da, som vi ikke har snakket om, og det burde jeg kanskje putte i presentasjonen her, og det person nummer tre kan velge, og i stedet for å putte 500 000 i indeksfond, som bare et eksempel, i stedet for å gjøre det, så kan du kjøpe en utleiebolig, hvor du har en leieboer som betaler leia di, mens du selv leier der du bor. Prøv å regne på det. Det kan være hjemmeleksatt av dere som har sett denne videoen her. Hvordan vil det regnestykket se ut da? Hvis du kjøper denne leiligheten her, og så putter du en leieboer inn med dette regnestykket, pluss at du leier selv, hvordan blir det? Hvis du har en boligprisvekst, da, så får du i hvert fall det på den leiligheten du kjøper. Og ofte så er det sånn at dersom du kjøper en utleiebolig, så kan du kjøpe den i et område hvor det er optimalt å være være utleier, og så kan du være leieboer der det er optimalt å bo selv. Det er ikke alltid det jeg likt. Noen områder er billigere å leie ut. Eller bedre å leie ut. Ok, nå snakket jeg både på innpust og utpust. Jeg håper dere har syntes at dette her har vært interessant. Dette her er ikke bare for folk å få inn. Det kan være vondt å kjenne det at det man har trodd lenge, at det er bedre å være huseier, og det man tenker penger ut vindu, det er bare penger ut vindu å være leieboer. Ja, men det søren, det er dette regnestykket å være huseier også. Det er masse som er penger ut av vindu. Hvorfor, skal vi se. Hvorfor tenker man ikke at dette her er penger ut av vindu? Man må bruke huet når man skal holde på med penger, og dette her er jo en av de virkelig enkle måtene å gjøre en stor forskjell, 100 000 kroner i forskjell, i året. Så kan du da tenke deg, hvis du begynner å investere det og få 7% på det, også år etter år etter år, store forskjeller. Hvis dere har lyst til å lære mer om økonomi, hvis dere har lyst til å bli flinkere som investorer, og finne ut hvilke andre områder er det dere har, myter og tror på ting som ikke stemmer, så meld dere inn i Formueforum. Formueforum er et nettverk av investorer og folk som har lyst til å bli investorer, hvor vi fokuserer på det å lære å bli bedre med penger. Enten det er å spare mer penger og tjene mer penger, og hva skal man gjøre med overskuddet? Hvordan skal man plante pengene så de vokser på en trygg måte? Og hvordan skal man slutte å surre bort penger og tenke feil? Unngå det. Formueforum.no er den plassen hvor man finner medlemskap, hva som inkluderes, og hva prisen er, og så videre. Vi har litt forskjellige pakker. Vi holder også til i Tønsberg-området for dere som har lyst til å komme på live-møtene våre, selv om veldig mye av det vi gjør faktisk skjer online. Ok, jeg håper dere synes at dette her var interessant. Håper ikke dere er alt for sure på meg i hvert fall. Prøv å ikke bli sure på de som har fortalt dere at det er bedre å være huseier heller. De vet antageligvis ikke bedre selv. Men dette her illustrerer også dette behovet da, med at man må faktisk tenke selv, sette seg ned og gjøre regnestykket. Dette her synes jeg var veldig interessant når jeg fant ut av det. Ok, mitt navn Morgan Nilsen. Takk for meg.